Da har Tore Lyngvær fått besøk I studio av Heidi Jørgensen I Gjersvold. Velkommen I studio, Heidi. Takk for det. Du skal være med og fortelle litt om hva du holder på med å jobbe om dagen. Du jobber jo I Kristiansund og Nordmøre Næringsforum og jobber med helseinnovasjon, stemmer det? Ja, det stemmer. Kan du fortelle oss hva du holder på med om dagen? Jeg sitter som prosjektleder for ORKIDE, regionrådet for Nordmøre, sitt prosjekt som heter Regionalt senter for helseinnovasjon og samhandling. Hva, det var svulstig. Hva mer kan du si om det? Hva jobber dere konkret med? Vi jobber med tilbudet, altså helsetilbudet til nordmøringene. Det det vi primært jobber med. Det fremtidsrettet helsetilbudet, og så jobber vi med å Det jo en kjent sak I forhold til den sykehusstriden som har vært. Og vi vet ikke hva som blir lokalisert av helsetilbud I Kristiansund, I SNR Kristiansund. Så vi prøver å jobbe for å få et godt og fremtidsrettet helsetilbud til befolkningen på Nordmøre. Det det som ligger I botten. Som et tillegg til SNR? Som et tillegg til SNR. Og det skal finansieres på hvilken måte? Det har vi ikke sett så veldig mye på ennå. Nå har vi akkurat levert en forprosjektrapport, så nå skal vi, har vi søkt midler og skal søke mer midler for å jobbe med et hovedprosjekt, og I hovedprosjektet så vil finansieringsordningen komme frem. Hvilken type tjenester har dere sett for dere at et sånt senter skal inneholde? Det som vi håper på, det at vi skal få til en samlokalisering med helseforetaket. Sånn at vi har delt senteret oss inn I fire pilarer, som vi kaller det. Mm. Og en av de pilarene skal være det DMS-et som helseforetaket skal ha I Kristiansund. Mm. Ellers så vil vi fylle resten av huset med de tjenestene som kommunene skal yte til befolkningen sin. Vi vil også se på om det skal være noen private aktører på banen for å dekke opp noen av de tilbudene som som vi føler at Nordmøre trenger, som vi ikke har. Og så kan det også være, gå inn I avtaler med avtalespesialister på andre tjenester. Hvilken type tilbud det vi ikke har, som vi egentlig trenger? Nå vet vi det at I 2040 så vet vi at vi vil ha for lite helsehender. Hver tredje elev som går ut av videregående skole må utdanne seg I helserelatert retning, hvis at vi skal dekke det behovet vi har. Eller vi står overfor. Så vet vi også at de store utfordringene, store sykdomsbildet inn I fremtiden, vil være relatert I forhold til livsstil, altså livsstilssykdommer. Det vil fortsatt være akutte tilstander og akutte sykdommer, men det store bildet vil gå på livsstilssykdommer. Så det som vi ser på, det hvordan vi kan møte den utfordringen på best mulig måte. Både ved hjelp av velferdsteknologi, altså det at folk kan få bo lenger hjem I heimen sin med teknologiske hjelpemidler. Og så ser vi også på løsninger som kan gjøre at, som vi kaller telemedisin, som kan gjøre at befolkningen eller pasienten kan behandles nærere hjemmet sitt I en helseinstitusjon og kobles opp mot for eksempel St. Olav eller Ålesund eller ja, hva det nå måtte være, og slippe å dra så langt. Det der vi på en måte ligger. Det å få ned trykket fra spesialisthelsetjenesten ved for eksempel selvmonitorering og sånne ting da? Ja. Mm. Det kjøres jo en del prosjekt på å ta nasjonalt piloter, så vi forventer å se hva resultatet av det blir. Men det mange gode tanker, det mange ideer på gang, og det vil være ført til at flere og flere kan bo lenger hjem og få den hjelpen de trenger hjemmefra. Det sånn at I det prosjektet du jobber med så ligger rekruttering til helsesektoren som en oppgave? Vi ser ikke primært på det, men det klart at det må nok være en del av det. Og når du nevner rekruttering, så det klart at skal han drive med helseinnovasjon og skal han drive fremtidsrettet, så har han nødt til å ha med seg følgeforskning, og han har nødt til å ha med seg høgskolene, og da tenker jeg at da vil det være en del av strategien til høgskolene, I forhold til rekruttering. Så det vil være viktig å styrke høgskolemiljøet I Kristiansund og fremover da? Det kjempeviktig. Mm. Det viktig uavhengig av ta. Det kjempeviktig. Målet til slutt, når vi kommer I mål med det prosjektet som vi jobber med, det det at du skal kunne møte helseutfordringene, som jeg sa, til befolkningen på Nordmøre, så skal du også I tillegg få etablert og ivaretatt kompetansearbeidsplasser,
og øke attraktiviteten til Nordmøre som en bo- og arbeidsmarkedsregion. Mm. Det en overordnet målsetning. Når kan vi regne med å se noen konkrete ting fra dere? Nå vi jo, jobber vi sammen med helseforetaket inn I arbeidsgruppa I forhold til innhold I det DMS-et. Det kommunale representanter som med å jobbe inn der. Så vil vi frem til sommer nå jobbe med å få utformet en hovedsøknad på prosjektet. Så, ja. Mm. Litt I det blå ennå. Litt I det blå, ja. Ja. Mm. Men vi har en målsetting på at, at vi skal få trekraft så fort som mulig. Etter hvert som... altså nå det ikke noe bestemt I forhold til lokalisasjon av det huset, helseinnovasjonssenteret. Men det alfa og omega at det må samlokaliseres med spesialisthelsetjenesten hvis at den skal dra de vekslene som man ser at den kan dra sammen. Mm. Og da vi litt avhengig av det toget som, som helseforetaket kjører. Og flytter dem noe ut, så målet at da skal vi komme inn med noe annet I stedet. Ja. Du nevnte så vidt private aktører I sted. Mm. Det vel en trend som ikke bare kommer I Norge, men mer og mer av behandling går over på privat. Mm. Hvordan type private aktører kunne vi ønske oss her da? Det skal ikke jeg definere. Først tenker jeg at vi må se på hva som realistisk å få I det senteret, og hvilket tilbud helseforetaket vil komme med. Og så det hvilke aktuelle private aktører som faktisk ønsker å komme til oss og lokalisere seg sammen med oss. Det jo vesentlighet da. Mm. Men det sånn at, at du ser for deg at vi skal rendyrke noen kompetanse som vi skal utvikle spesielt, sånn at vi kan være et senter I Kristiansund for eksempel hjertekarlidelser? Har du tenkt noe I de tankene? Bare for å understreke det nå, så ikke, det ikke primært mine tanker bare som kommer her. Det mange som, som med å tenke. Og vi håper jo det, at vi på en måte skal klare å stabel på beina en pilot, for eksempel, til nå. Sånn at, at det jo ingen, altså, vi flyger overalt, og vi reiser overalt, og avstanden på en måte ikke noe begrensning for noe som helst. Sånn at hvorfor skal ikke vi kunne ha noe kompetansesenter eller noe nasjonalt her I Kristiansund? Nei, det Det mye god kompetanse her allerede, og den kan vi jo få videreutviklet. Det lov å tenke stort. Vi må tenke stort. Mm. Hvis vi skal ha vi